kveld møter deltakerne skuespiller Carl Sundby. Han utsettes for en opprørt hotellgjest. Du løp naken rundt før frokost. Det går ikke an. En fyllekjører uten promille. Og en hissig gameshow-deltaker. Det er tidlig morgen i Oslo. 80 nordmenn har trosset det dårlige været for å bli med over grensen til Sverige. Hvem Torgrim Holte klarer å dra med seg inn i hypnosens verden, vet vi først om noen timer. Jeg heter Christian Are, det er Maria Kopstad, med kjæresten min. Og vi er med her fordi vi gjør noe morsomt, noe annerledes, fordi vi bor egentlig i Tønsberg. Så det er liksom å få en tur til Göteborg, fordi vi har jo ikke hatt noen ferie i sommer heller. Sammen, så det blir noe å gjøre noe sammen. Jeg heter da Vidar Gulli. Jeg har med min lillebror, Stian. Og vi har tenkt oss en tur ut i Göteborg nå, sammen med dere, for å kose oss litt med Torgrim og hypnose og alt sånt. Har du en banan? Jeg har en banan! Kaller du den? Ja, jeg kaller den! Jeg heter Knut Lingard. Jeg jobber i militæret nå som instruktør. Jeg har blitt hypnotisert før. Og forholdet mitt til det er veldig positivt og veldig moro. Nei, jeg tror ikke på det. Nei, ikke jeg heller. Men likevel så er det veldig utrolig hva, at folk gjør det de gjør. Det virker veldig overrasket etterpå. Jeg er Bente Klemmesen, reiser sammen med mannen min, Lars Klemmesen, over grensen. Og forsøker å se om jeg kanskje kan la meg bli hypnotisert. Jeg vet ikke, for jeg synes dette høres litt merkelig ut. At man kan fly rundt i en sånn søvnig tilstand og etterpå bli vist hva man egentlig har gjort for noe, uten å være helt klar over at man har gjort det. Handel! Deltakerne passerer svenskegrensen, og i studio venter gjest Carl Sundby, som har brukt tiden til å forberede seg til kveldens program. Jeg vet ikke hva som skal skje, egentlig. Jeg har fått noen linjer, som, eller noen sketsjer, som jeg skal forsøke å sette meg inn i, og jeg gjør det på min ærlige måte. Og så får vi se hva disse her folka som er under hypnose, hvordan de reagerer. Jeg er veldig spent selv, jeg. Altså. Carl Sundby vet at jeg er med Hotel Cæsar. Åge! Han har en svart lampe over øyet. Og, nei, jeg synes han gjør en god rolle i Hotel Cæsar. Vi følger ikke med på Hotel Cæsar. Jeg i hvert fall. Nei. Ok, er dette det peneste du kan klare å gjøre om meg, så får jeg slå meg til tåls med det da. Nei, men da er vi klar da, til å steppe ned og sette i gang, og vi ser hva som skjer. Jeg gleder meg. Okay. Let's go! La meg falle i transe! Velkommen skal dere være alle sammen. Jeg håper dere i salen har hatt en fin reise over grensen hit til Sverige. Dere skal få møte en skuespiller som er mest kjent for lappen over øyet. Carl Sundby. Ja, du kom uten lapp i dag. Du, ja, jeg gjorde det. Det du bruker på TV, er det bare en jukselapp? Ja, vi får håpe det da. Tikker glasset med det. Ja. Når du ser publikum i salen, hva tror du kan skje i kveld? Ja, så jeg håper jo alt kan skje, jeg da. Det er det som er spennende også. Jeg tror noen her er spent også, særlig de som skal hypnotiseres. Jeg er jo hypnotisert allerede, men det er jo greit. Men vi får se. Jeg gleder meg. Carl, du skal få lov å sette deg i stolen der borte. Ja. Så skal du få følge prosessen. Takk skal du ha. Vær så god. Lykke til. Da, mine damer og herrer, skal vi ha folk fra salen som har lyst til å la seg hypnotisere ned på gulvet til meg. Christian, Bente og Knut er blant de frivillige som går ned på studiogulvet. Hvis det er noen som nå har lyst til å gå og sette seg, så har dere sjanse til å gjøre det. Jeg vil nå at dere lukker øynene. Det er nå vi avdekker hvem som vil, hvem som tør og hvem Torgrim klarer å hypnotisere. Jeg ser meg nødt til å legge vekk mikrofonen for ikke å risikere at du som sitter der hjemme faller dypt transe. Det første Torgrim gjør er å forsøke å sette hver enkelt inn i en søvnlignende tilstand. Det gjør han ved å få deltakerne til å fokusere på hans monotone stemmebruk. Det er ikke gitt at deltakerne kan la seg hypnotisere. Er de i tvil, vil Torgrim sannsynligvis ikke nå frem.
Knut har tidligere latt seg hypnotisere av Torgrim, og prosessen er den samme. Gjennom noen enkle tester ser Torgrim at Knut trygt kan settes i en av stolene. Bente kunne fortelle oss at hun var skeptisk til hypnose. Torgrim bruker tiden som verktøy og etablerer et tillitsforhold. Bente gir etter, og Torgrim tar henne med videre i programmet. Kristian står på studiogulvet med en åpen innstilling til hypnose. Han skal etter det korte møtet med Torgrim tro at han står på scenen kun iført boksershorts og t-skjorte. Er det ok å være på TV? Ja, det ser jeg for det. Hvorfor kommer du uten bukse? Er det vanlig å stille i boksershorts og t-skjorte for hele Norge? Det er varmt her da. Kan du komme hit litt? Vi skal love at du ikke filmer under buksa di. Det er silke, da. Det er silke, ja. Testen var vellykket, og Kristian blir med videre. Prosessen har vart i en time, og de utvalgte deltakerne er nå klare for å møte Carl Sundby. Kristian, Arnt Vegard, Bente, Ken Atle, Karina og Knut er nå hypnotisert. Kristian er 23 år og IT-konsulent. Han er dessuten svært musikkinteressert og bruker fritida til å spille kornett. I neste situasjon så gjør vi han derimot til en TV-slave med et litt for nært forhold til TV 2. Jeg synes ikke så mye om det. Det er mer vi hadde som tidsfordriv når jeg var i militæret. Så var det den ene halvtime, så gikk de litt fortere når vi ser på Hotel Cæsar. Etter et svært mislykket opphold på Hotel Cæsar finner Kristian det nødvendig å klage til Carl Sundby, som han virkelig tror er portieren Åge. Når Torgrim klapper i hendene, kommer Kristian til å herme ustanselig, og til slutt amputere intervjuet. Det er mange som blander fiksjon og virkelighet. Kristian har et større problem enn de fleste. Han tror nemlig at han har vært gjest på selveste Hotel Cæsar. Når du våkner opp nå, så har du vært gjest på Hotel Cæsar. Du har mye å utsette på oppholdet ditt og retter dine klage til Carl Sundby, som du tror er portieren Åge. Våkn opp. Vi skal få møte en allsidig skuespiller. Ta vel imot Norges favorittportier, Carl Sundby! Velkommen, Carl. Ja, takk skal du ha. De fleste kjenner deg vel egentlig som portieren Åge. Ja, det håper jeg. Ved siden av oss sitter Kristian. Han har sendt et klagebrev til oss i TV 2. Ja, nettopp, ja. Han skildrer det som vi vil karakterisere som et skandaløst opphold på Hotel Cæsar. Hva er det du ønsker å si til Carl? Du har ødelagt oppholdet vårt. Ja, vel. Kjæresten min, familien min, vi var på Hotel Cæsar. Du var portier, du drakk deg full, du løp naken rundt før frokost. Det går ikke an. Ja, nei, det er veldig mange som har bodd der, men det er i fantasien da. Men du er ikke alene om påstår det. Påstår at jeg sitter der og ljuger? Nei, nei, jeg påstår ikke det. Nå går det noe saker her. Kristian, du skrev en episode der du opplevde at Åge, eller Carl, som han egentlig heter. Ja, han heter jo Carl, han heter ikke Åge. Han heter Carl Sundby. Nei, det er Åge. Åge heter han. Nei, han heter Carl. Nei, Åge. Du har kjøpt og betalt. Nei, ikke kjøpt og betalt. Jo, det er Åge. Han viste seg naken i korridoren foran deg og familien. Kan du fortelle litt om det? Ja, det var sjokkerende. Jeg løper der rundt med hele utstyret, bare flaska der. Og det går ikke. Og så er lappen. Du bytta om. Jeg tok ikke lappen ned dit, altså. Nei, det er bare... Kan du sette deg ned? Kritikk, ja, altså. Hvordan du utsetter folk for sånn? Ja, det er forferdelig. Du tenker jo ikke, da. Men mener at han var likelig der, altså? Ja, ja heller han var litt nær. Han må jo ha dette her fra en eller annen plass, Carl. Ja, det tror jeg nok, altså. Åge. Sent skylda på TV 2. Det er de som viser det. TV 2 har aldri vist noe som Hotel Cæsar. Nei, men jeg er enig i to ting. De viser Friends, de viser Pacific Blue, ja. Nyheter, ikke sant det? Hotel Cæsar. Men jeg tar... Jeg har Hotel Cæsar. Ja, det tror jeg nok. Som... Du løp rundt naken, drakk og... Du har skrevet en lang liste av ting som må forbedres på hotellet, Kristian. Du skrev til oss at du ville fortelle disse punktene. Åge. Det var fem punkter med Åge, bare begynner. Ja, men, så har vi dårlig rumservice, så har vi Åge. Ja. Jeg kan fortsette. Har du et forslag til en løsning? Jeg skal ha penger tilbake for oppholdet. Ja. Hva bør hotellet gjøre med Åge?
rett ut. Vi skal på kontoen min. Ja, det skjønner jeg. Rett inn. Jo, man setter inn monopolpenger da, det er ikke noe å fjøre. Monopol? Fremsk, eller? Ja, det er altså. Kristian, ser du mye på TV 2? En del. Hvis jeg sier Carl Sundby, hva sier du da? Carl Sundby har jeg aldri hørt. Carl Sundby, han sitter ved siden av deg. Han er skuespiller. Nei. Det er Åge Nygaard, portier på Hotel Cæsar. Du er jo kjent for masse andre ting enn... Ja, så jeg har jo en webside, jeg som heter karlsvognateater.no, og der kan du lese alt om meg. Du, hør her. Jeg er IT-konsulent. Aldri sett den siden. Nei! Men Carl, fortell litt om hva andre ting har du gjort. Du har gjort masse gjennom et langt, langt liv i... Jeg har gjort så masse at jeg nesten ikke husker, for å si det sånn. Nei, jeg har gjort veldig mye. Jeg begynte jo i... Løper du for flaska? Ja, det også da, men ok. Men jeg begynte jo i 75 i Bergen, og siden så har det bare balla på seg, for å si det sånn. Og de siste 4 årene så har det jo vært Hotel Cæsar. Mer eller mindre da, jeg har spilt teater utenom også. Nei, det har ikke spilt. Du er klar over at Carl har rett at det finnes ikke noe som heter Hotel Cæsar eller Åge Nygaard? Jo, Hotel Cæsar finnes. Du kommer å si Carl til han. Det er Åge. Carl Sundby, han finnes. Åge Nygaard, han finnes ikke. Carl, er det noe vi kan gjøre for å bevise? Carl, er det noe vi kan gjøre? Ja, så det vi kan... Ja, som du sier. Er det ny vi er nå, ja? Nei, altså, hva man kan gjøre... Nei, hva man kan gjøre? Nei, altså... Det er derfor jeg sitter her. Det er derfor jeg sitter her? Ja. Ja. Og det har blitt 2 av oss, ja. Det har blitt 2 av oss, ja. Jeg visste jeg ville bli klo meg en dag. Hallo, vi begynner ikke å bli litt usaklige her nå. Vi begynner ikke å bli litt usaklige her nå, Kristian. Nei, vi begynner ikke å bli usaklige her nå, Carl. Vi begynner ikke å bli usaklige her nå, Carl. Hva mener du da, Kristian? Hva mener du da, Kristian? Ja, de får mer oss. Ja, dette er morsomt. Ja, dette er morsomt. Dette er helt håpløst. Dette er helt håpløst. Carl, får han penger, Carl? Får han penger? Nei, det gjør han dessverre ikke da. Det gjør han dessverre ikke. Har du noe du har lyst til å si til Carl før vi slutter? Har du noe du har lyst til å si til Carl før vi slutter? Jeg blir helt satt ut av det her, altså. Jeg blir helt satt ut av det, ja. Ja, ja. Glad i å leke, altså ha det moro. Å bli stoppet i promillekontroll kan føre til høye bøter og beslag av sertifikat. Knut har kun drukket en lett øl, men i møte med betjent Carl Sundby blir han på hypnotisk vis fullere og fullere. Knut skal i tillegg ta en promilletest, der han må puste gjennom et apparat. Torgrim sørger for at han trekker pusten, i stedet for å blåse ut. Carl Sundby skal nå spille en politibetjent som har tatt med Knut til politistasjonen for noe han mistenker kan være fyllekjøring. Knut har egentlig ikke drukket, men hver gang Carl klapper i hendene, kommer Knut til å føle at han blir fullere og fullere. På knopp. Ok, Knut. Du hevder at du ikke har drukket? Ja, jeg har ikke drukket det. Jaha. Vi er nødt til å ta et par rutinemessige tester, bare så du er klar over det. Jaha, skal vi se her. Kan du være så vennlig og så blåse i denne her? Ja, bare gjør som jeg sier, så er du vennlig, så blir vi... Jeg sa blåse, ikke sant? Du vet hva blåse er? Det betyr at du blåser ut. Ikke suger. Ja, det var det jeg gjorde nå. Er du sikker? Ta blås nå. Flott. Det ser jo greit ut da. Kan du fortelle meg hva du har drukket? Jeg har tatt en lettøl til middag. Det er lov. Ja, da skal vi se. Kan du være så venlig og komme over til den streken her? Jaha, kan du bare stå der, så er du... Ja. Nå skal du se hva jeg gjør, og så skal du gjenta det. Greit? Ja. Ja, veldig fint. Jaha, da skal du sette den ene foten sånn, og så skal du ta den andre foten foran, og så fortsetter du sånn til du har passert hele linjen over. Ja. Er du klar? Ja. Vær så god. Jeg tror kanskje du har smakt litt på alkoholdråpene. Nei, da gikk jeg på linja der. Så du påstår at du gikk på linja, ja? Ja, vel, kan du fortelle meg hva du har drukket?
Jeg har tatt en lettøl. Jaha vel, men da skal vi gjøre en liten test til her. Ikke sant? Er du klar? Ja. Jaha, kan du bare stå stille, så skulle vi kanskje kunne gjennomføre dette her? Ja. Nå skal du se, nå ser du, nå følger du veldig nøye på hva jeg gjør, ikke sant? Mhm. Ja. Nå ser du, jeg holder den fingeren der. Kan du være så veldig, så prøv å stå litt grann, ja. Fin, ja. Nå skal du se, nå holder jeg den fingeren sånn, og så skal du gjøre eksakt det samme som jeg. Bare ta den fingeren sånn, mot nesa din. Vær så god, kom. Altså, jeg har dukket en hånd lettøl. Jeg blir ikke full av det. Jeg synes du blir fullere og fullere under forrøret her. Det vet du også, altså ikke går an. Altså, kan du være så veldig, så skal vi bare ta en liten sånn språklig test her. Kan du gjenta etter meg? Ser du som jeg har drukket det mens du har vært her? Nei, overhovedet ikke, vil jeg si. Kan du bare gjenta etter meg, Knut? Vær så veldig, bare stå her. Ja. Du lukter jo heller ikke alkohol, det er merkeverd. Men ok, Ibsens ripsbusker og andre buskevekster, kan du si det? Ibsens ruskbusker? Jaha. Ja, du sa igjen, kan du bare... Eller pappa popper 10 kopper upoppet popcorn. Pappa popper 10 popcorn. Jeg får ikke hjelp med hva du sier, da. Nei vel, nei. Jeg tror kanskje vi skal ta en liten test til her, ja. Skal vi se, kan du... Altså, hør her nå, kompis. Ja. Jeg har drukket en halv lettøl, og du også vet at... Nå må du bare... Jeg har drukket en halv lettøl. Kan du bare gjøre meg en liten tjeneste, Knut, og så bare blåse den en gang til? Det er merkelig. Det virker jo faktisk alt ikke som du har drukket alkohol i det hele tatt. Dette skjønner jeg. Du sier meg... Du er ikke hypnotisert. Skal du være med på din tur? Jeg har blitt kalt den store gameshow-dama. Fordi jeg var med på omtrent samtlige gameshow som var i begynnelsen av 90-tallet. Bente skal få delta i gameshow igjen, og kommer nå til å bomme på klokken som gjør at motstander Carl Sundby får svare først hver gang. Når Torgrim spinner lykkehjulet for å avgjøre hvor mye penger som står på spill, er Bente ut av stand til å se at Torgrim styrer spillet på hypnotisk vis. God kveld, jeg heter Torgrim Holter, dette er gameshow i kjendiskviss. Vi står her med Bente, våkne opp, og Carl Sundby. Verdens oppgave er, hvem vet mest om Carl Sundby? Carl Sundby selv, eller utfordreren Bente? Har du vært med i noen gameshow før? Ja, mange ganger. Mange? Hva har du vært med i? Lykkehjul og 24 karat og fullt hus. Det er skikkelig gambler. Ja, dette kan jeg. Ok. Reglene er enkle. Dersom svaret er rett, kommer jeg til å spinne på dette lykkehjulet, som avgjør hvor mye penger den som svarte rett vinner. Det er forstått? Er du nervøs nå? Nei. Ok, da fyrer vi løs. Første spørsmål. Carl Sundby spiller i Hotel Cæsar. Hvilken serie spiller Carl Sundby i? Det er... Hvilken rolle spiller Carl? Miami Vice. Nei, det er nok feil. Hva? Det er ikke Miami Vice. Da går svaret over til deg. Hotel Cæsar. Flott. Ok, da skal vi la hjulet rulle. Ja. Yes! Beklageligvis så var det ingenting der. Da går vi videre til neste spørsmål. I Hotel Cæsar spiller Sossen Krog skikkelsen Astrid Anker Hansen. Hva heter skikkelsen til Sossen Krog? Astrid, eller Torgrim Holte? Det er Gro Harlem Brundtland. Det er Gro Harlem Brundtland? Ja. Det er ikke mulig. Hva? Jeg tror hun er vel. Unnskyld, men spiller du Hotel Cæsar, eller? Ja, jeg vet jo. Jeg er jo klar over hvem som spiller hva jeg i serien, da. Det er jo Astrid, da! Astrid? Ja! Det er helt korrekt. Du har fått en ny sjans. Ja, ny sjans, ja.
Det er nesten 1 million. Skal jeg aldri få kjøpe meg det jævla huset, eller? Jeg har ikke sett på maken til utslått. Ja. Har du vunnet noe i det andre? Ja, en symaskin. En symaskin? Ok. Figuren til Carl i Hotel Cæsar heter Åge og er portier. Spørsmålet er, hva heter figuren til Carl i Cæsar? Åge Nygaard, Marit Breivik eller Max Mekker? Max Mekker. Max Mekker? Ja. Så svarer han det, vet du. Herregud. Vente. Hva er svaret? Åge Nygaard. Åge Nygaard. Ja. Hvor er det du? Det er riktig. Da har du fått en ny sjans. Ja, fint. Gært! Nei, nei, nei! Carl, du tappte. Du gjorde faktisk det. Trøstepremien er et gratis opphold for to på et hotell i Oslo. Hvilket hotell tror du er siktet til? Det må jo være Cæsar, det da. Ok, Bente. Du har stilt opp. Du har vært med det eneste du har vunnet i en symaskin tidligere. Ja. Ja. Regelen er at du satser alt du allerede har vunnet. Symaskinen? Da spinner vi hjul. Vær så god. Du eller jeg? Du skal få lov. Takk. Nei, jeg er langt til null nå. Vi gratulerer, 2 millioner. Yes! Er du fornøyd? Ja! Hva skal du bruke pengene til? Da skal jeg sette et hus rundt symaskinen min. Gratulerer til deg. Du får ditt opphold på hotellet. Da sier vi takk for i kveld. Men du, husker du sånn noe fra hele prosessen? Ja, egentlig husker jeg ganske mye. At jeg står og vingler opp på scenen der og er egentlig jævlig forbanna på deg. Ja, ikke sant? Ja. Og det virka sånn, faktisk. Altså. Så jeg fikk liksom egentlig litt dårlig samvittighet. Ja, altså. Ja, det skal du absolutt ha. Ja. For jeg syns litt synd på det. Du syns det, ja? Og spesielt så syns jeg det var synd at du ikke fikk det huset. Du husker det? Var det et hus jeg skulle ha? Ja, se det, ja. Det var helt merkelig, for jeg ble svimmel liksom, for hver gang det ble mer og mer. Og det... Hver gang jeg klappet, så var det bare... Ja, det var helt synssykt. Ja, det tror jeg nok. Som du løp. Nei, jeg aner ikke. Det var opplevelse deluxe. Kan ikke beskrives. Kom igjen nå. Så jeg var veldig skeptisk til dette. Og tenkte jeg måtte overbevise meg selv. Altså, hvis dette kunne gå an, så var vel jeg den rette til å prøve meg selv, liksom. Jeg ser jo tydelig at det fungerer.